Bra, Borgeir! Brede Halvorsen tiltrådde som NFK-trener I 2009. Snaue to år senere Brede og resten av NFK klare for Adecco-ligaen. Beviset for dette mottok spillerne med kaptein Lars Lien I spissen etter hjemmeoppgjøret mot Flekkerøy I lørdag. Pokalen ble overrakt av daglig leder I Telemark fotballkrets Roger Eilertsen, som både imponert og stolt på vegne av Telemark fotballen. Roger Eilertsen, daglig leder I Telemark fotballkrets, du har akkurat overrakt symbolet på at Notodden har vunnet I avdelingen sin. Hva betyr Notodden for fotballen I Telemark? Ja, det har stor betydning. Spesielt når de nå kommer opp I Adeccoen, da har vi på en måte trinnet ifra tippeligaen og nedover. Så det betyr veldig mye, og ikke minst I forhold til det øvre delen av Telemark, altså fra mitt Telemark oppover, så har det en veldig, jeg tror det har en både symboleffekt og et, viser også at det har en utviklingsarena da, for spillere her. Notodden helt suveren I avdelingen sin. Hva betyr det, tror du? Jeg håper jo at det betyr at de også har mestrer å gå opp I Adecco-ligaen, at de har et kvalitet både innad I laget og som gjør at de også greier å hevde seg. For det trenger vi. Har resultatene Notodden I år på en måte satt spor utover Telemark? Ja, det klart. Nå kjemper de jo faktisk om å vinne premien som det mest vinnende laget. Da. Altså med, det vel Kongsvinger de kan konkurrere med 70 poeng. Da. Og det forteller jo det, at de legges merke det. At, unnskyld at jeg sier det, men lille Notodden greier å komme fram på den måten. Det utrolig bra. Avsluttet! Avslutt! Grenlandsgutten har siden november 2009 bygd opp et nesten helt nytt lag etter Jan Halvor Halvorsens exit samme år. Vi møtte Brede etter trening for å høre hvordan han ser på tida han har vært I NFK, og hvordan han ser på seg selv som trener. Brede Halvorsen, trener I NFK. NFK har gjort en fantastisk sesong, må vi si. Dere kan vinne med 30 poeng foran nummer to. Det tenkte du ikke når sesongen begynte? Nei, vi var favoritter da, i mange øyner. Før sesongen, men at det skulle gå så på skinner som det gjort I år, det hadde jeg ikke regnet med. At vi skulle lede med så klart og være klare 6 omganger for slutt, det noen som har sagt til meg det tidlig I våre, så hadde jeg ikke trodd på det, nei. Hvilken betydning har treneren for et lags prestasjoner? Nei, treneren viktig, det jeg ikke tvil om. Det jo liksom han som skal stå for hvilken type fotball vi skal spille. Og bygge relasjoner og sånne ting. Det tror jeg viktig for en fotballtrener, å være klar og tydelig på hvordan du vil ha det. Så nå har vi fått liksom jobba sammen med den samme gjengen nå fra jeg ble ansatt her nå I snart 2 år. Så det det som gir resultater nå, tror jeg. At vi klare og tydelige og har en klar filosofi I bånd, og som vi ønsker vi skal opptre. Men som jeg har sagt tidligere også, at altså, vi går ned sammen, vi går opp I sammen, så det mange rundt meg som viktig I dette opprykket her. Altså. Det liksom ikke bare sånn at det treneren som skal ha all rosen. Det forskning som forteller at det på feltet treneren viktigast, har mest betydning. Det ganske logisk egentlig. Ja, det klart det der grunnlaget blir lagt, for å si det sånn. Det treningshverdagen vår på feltet hver dag, som du sier. Men der har du noe å lære bort for et lag som har holdt formen gjennom hele sesongen, det vel ganske unikt. Ja da, vi har vært flinke til det, selv etter opprykket var klart, å holde fokus på det vi skal, og fortsatt synes det moro å vinne fotballkamper og ha den vinnermentaliteten, den veldig fornøyd med. Og igjen så har vi ligget under, ikke sant, og klart å komme ut igjen, og vil gjerne vinne da. Så det en fin, men det fine greier å ha med seg til neste år også. Kom I gang, kom I gang! Men vi har vært veldig tydelige på det hele tiden, at sesongen ikke over for det om vi klarte å opprykke 6 omganger før slutt. Altså, vi har et ansvar over alle andre lag her også, og vi gjerne avslutter på best mulig måte. Men hva det du kan da som trener som ikke andre kan? Ja, da vet jeg ikke hva andre kan, men Ja, men siden du klarer å holde ja, da, vi har veldig fokus på det, og vi har pratet mye om det, så jeg tror det viktig å prate en del om det, at det holder oppe hele tiden, at vi, som sagt, at sesongen ferdig 22. oktober. Så vi har hatt en del fokus på det, for at hvordan vi skal klare å opprettholde det trøkket, både på treninger og kamper da, resten av sesongen. Men de har en veldig fin spillergruppe med meg her også, så, men jeg veldig klar og tydelig på det, og jeg liksom prøver å holde trøkke oppe på treningene like mye I dag som jeg gjorde I våres, for å si det sånn. Ja, fordi du skal jo trene gutta slik at de I god fysisk form, både kondisjonsmessig og styrkemessig, teknisk, taktisk. Mm.
Du må gjøre noen grep her, som, slik at du lykkes. Ja da, vi som sagt, jeg tror liksom at jeg litt sånn, kanskje litt sånn gammeldags der, men jeg veldig sånn at laget jeg har trent, jeg tror jeg har vært godt trent bestandig. Så liksom, det har liksom, det grunn... Hvis ikke du har godt trent, så får du ikke gjort mye av det du ønsker heller med å spille fotball, holdt jeg på å si. Det går utover det tekniske, det går utover og passningsspillet vårt, valget vår og sånne ting. Så i hvert fall være godt trent, og vi har ikke sleppt av på treningene etter vi var klare for opprykk, for å si sånn. Vi har klart å holde det trøkket, som sagt, hele tiden. Og det... Men jeg jo litt sånn, jeg da, som jeg hater liksom, å tape uansett, ja da. Og det klart det som har smittet litt over på spillere nå, da. At de kanskje har dratt med seg det litt, at de ser en trener som hoppar og høyer selv nå, liksom, etter vi var klare. Det mange som lurte på om jeg kanskje ville bli roligere, men det liksom ikke meg. Det er fotballkamp på lørdag, så det fotballkamp på lørdag, liksom. Da jeg, uansett om det treningskamp eller om det opprykkskamp. Altså. Men når du ser du hopper og høyer, da tar litt akkurat det der sånn, på, når du sitter på benken under en kamp. Hvilken betydning av effektinga med armer og ropinga for det som foregår på banen? Ja, det mange måter, altså hvordan trenere er og ikke sant, dirigerer under match da. Noen sitter jo, ikke sant, og sier det de skal i pausa, og nesten ikke mer enn det, mens jeg nok mye mer aktiv på sidelinja. Er mest for din egen skyld, eller? Ja, men det liksom sånn jeg liksom. Altså, jeg må leve meg inn i kampen, for å si det sånn, og det min måte å gjøre på. Og så kan det sikkert være både opp og si positivt og negativt med det, at det kan kanskje bli litt for mye også noen ganger. Men jeg tror nok det i hvert fall med å holde spillerne oppe på tå og hev, tror jeg, når du har en litt sånn smågalt trener på siden, for å si det sånn. Jeg tror nok det smitter litt over på de. Og så må du gjøre noen valg underveis, og det må ofte skje ganske kjapt. Nå er jeg meg bytte ut der og bytte inn der. Si litt om det. Er det vanskelig? Ja, i år så har det, altså du ser jo litt av kampforløp og sånne ting, og du må jo ta, som du sier, beslutninger på kort tid mange ganger, sånn i forhold til hvordan kamputfallet ligger an. Der har jeg nok savnet litt av det å ha med meg en assistent i forhold til det, og ha litt å diskutere med under kamper, for det bestandig greit å ha, kan du si, 4 øyner i stedet for 2 øyner bare. Mm. Så det skal bli godt til neste år å få en assistent som ikke spiller ved siden av seg under kamper blant annet, for å gjøre sånne vurderinger. Mm. Du snakker litt om filosofi, fotballfilosofi, det jo et diskusjonstema hele tiden, vi snakker om Drillos fotball. Mm. Det ikke mye Drillo-fotball i NFK, er det det? Nei, jeg synes ikke det. Nå synes jeg også Drillo har gått litt vekk fra Drillo-fotballen nå, faktisk. Ja. Jeg synes det. Men han sier 15 passninger i bakre firer, det kommer aldri til å se på landslaget. Nei, ikke sant? Nei, jeg tror ikke det skjer så mye i Notodden heller, for å si det sånn. Men vi veldig sånn at, jeg tror liksom, fotballen generelt sett i Norge må bli flinkere til å bruke ballen mye mer, og vi ønsker å spille mye på fot, spille mye på feilvente spillere, og la ballen, bruke ballen mye i laget vårt da. Og så skal vi selvfølgelig være gjennombrudssiste når det er klima for det, men jeg tror den måten vi spiller på, det tror jeg har fått mye god respons på av spillerne i hvert fall. De er involverte, vi har litt posisjonsbytter og sånne ting, og vi prøver å spille fotball via midten, mye via midten. Du har jo vært en aktiv fotballspiller selv. Du har vært på aldersbestemte landslag, du har spilt i øverste divisjon. Hvor mye bruker du av den erfaringen og kunnskapen fra den aktive siden din og tiden din? Ja, nå begynner jeg å bli gammel, så det lenge siden jeg vet med fotballen og sånn sett, så fotballen går fremover, det ikke tvil om det. Men du tar jo litt mer av det du har som erfaring, da. Du har hatt noen trenere der oppe i noen år også, sånne ting, så du danner deg et sånt eget bilde, men jeg vet ikke, jeg tror liksom, det blir liksom, det er som sagt, det er det lår seg å sammenligne fotballen den gangen med nå, det er, jeg tror du må finne din greier her liksom, hva du står for som trener, og det har vi liksom skapt nå i de siste årene, synes jeg. Hvor henter du inspirasjon fra da? Nei, jeg henter inspirasjon fra, mye fra TV-en, for å si det sånn, jeg ser mye fotball på TV, og nå har vi vært i Molde blant annet, og besøkte de, hadde et klubbesøk der oppe, ja, veldig hjertelig, sånn, og prate med andre trenere. Som trener så får du et nettverk etter hvert. Og det å reise ut og klubbesøk og prate med trenere og sånt, og det synes jeg er lærerikt. Hvilke ambisjoner har du som trener? Nei, nå er det, tenker jeg, egentlig de to neste årene. Nå er jeg ansatt i 2 nye år, så nå er jeg bare å gjøre jobben her nå først og fremst, så jeg ser ikke så veldig mye lenger enn det. Du har ikke en drøm om å trene Deep Ligaen? Nei, da får jeg bli med Notodden eventuelt, da. Ja, det hadde vært et takk. Ja, det hadde ikke vært et takk. Ja.
Kommer du til å gjøre noe nytt nå neste år i ADK-ligaen? Nei, vi har pratet litt om det. Jeg tror ikke vi kommer til å gjøre så mye nytt. Jeg tror det viktig bare å fortsette med det vi gode på nå og bli enda bedre på det. Det tror jeg viktig, også det her med kontinuitet. Jeg tror det viktig å beholde stort sett de fleste i spillerstallen, og så få inn litt nye ansikter, det må vi nok ha inn. Det tror jeg kommer å være greit også for spillerstallen også. Men å gjøre mye nytt fra det vi har gjort, det tror jeg ikke vi skal gjøre, for det, da tror jeg det blir helt gærent å begynne på å starte. For det, fotballen, vi må ikke være redd for å ta den utfordringen, det noe å spille en divisjon å gjøre. Og med den fotballen vi har spilt i år, så tror jeg vi kan fint hevde vår siden Dekko-ligaen med det. Bli enda bedre på det. Gratulerer med fantastisk sesong. Takk for det. Og lykke til neste år. Takk for det.